Right to Play har jo etablert ganske mange førskoler, eller nulteklasser, er det vel ville vært på godt norsk. Det er ekstrem forskjell på kunnskapsnivået når du kommer til første klasse. Jeg skjønte det vanskelige problemet at det er en del som dropper ut, at man liksom ser at det er, du henger ikke med da. Og så i tillegg så trenger kanskje familien hjelp hjemme. Du ser jo, vi har jo kjørt masse rundt på landsbygda, det er jo, altså gjeterne er jo nede i 6 år. Det er, de er veldig, veldig unge, så nå med førskolen så virker det som de klarer også både å rekruttere flere til første klasse, men også at det er da også får mange færre som faller fra underveis.